Det er kaldt her inne. Jeg lurer på om vi må få inn han varmeansvarlig, Brede. Brede! Han her to ganger i uka nå i starten, og så ser vi. Jeg tror han der litt besvimelig, tror jeg. Kjenn på den varme halsen hans, Per. Kjenner du det? Å, så digg. Det kanskje ikke alt man trenger i bedriften. Med Telia Bedrift Klikk velger du kun det du har behov for. Bestill på nett eller i Telia Butikk.